mens de andre lager, eller tar seg av bålet her, så skal vi lage en liten sånn forrett før middag. Og det, da må vi først fyre opp her, og så fyr på stormkjøkkenet. Og så skal vi da kun bruke ingredienser fra naturen, som vi finner i naturen på høsten. Første vi trenger, det vann. Det hentet i bekken her nede, friskt fjellvann. Rikende med vann, så det ikke noe å spare på. Da den nesten full. Så setter vi den oppå stormkjøkkenet. Og så har vi vært og funnet litt, det mest bjørk her da, men vi har vært funnet litt furunål, eller barnåler. Og det vi skal lage nå, det furunålste. Og da det rett og slett bare å ta masse av det her. Ikke noe å spare på dette heller. Oppe i gryta. Så har vi litt forskjellige typer da. En type furu her, så en litt lysere her, for å få litt forskjellige smaker da. Når vannet koker, så skal det her stå ca. 20-30 minutter å koke. Og så kan du gjerne ha en sil eller et eller annet. Nå er det en ganske liten åpning på den kanna her. Men du kan ha en sil eller et eller annet, så du ikke slipper å få barnål opp i koppen. Og da, for det første, så er det veldig god te. Men den er også rik på C-vitaminer. Så da er det bare å ta litt til her, og så skal det få stå og koke i fred etterpå. Så skal vi prøvesmake litt senere. Ja, da tror vi teen ferdig her. Så nå skal vi ta en smaksprøve på furunålsteen. Det blir spennende. Ah! Dette var saker, altså. Gratis te ute i skauen. Dette kan anbefales. Det var godt. Det var godt, ja.